Nå frem mot jul det mange som kommer til å bruke mye penger, og da det ekstra viktig å huske at det kan lønne seg å kjøpe brukt. Som for eksempel en nesten ny mobil fra OneCall. Den sjekket og godkjent og kommer med 2 års garanti. OneCall. Rimelig smart.